når jeg skulle lage en boomerang, så burde bare sitte klar. My baby shut me down. Hallo, folkens! Og hjertelig velkommen. Nå sitter jeg med Ole, og det har jeg gjort på kjempelenge. Sist video var vel den gay edition. Ja, det var gay edition. Ja. Men vi har jo vært masse videoer, det er vlogger. Ja, men vlogger er ikke det samme da. Nei, det er ikke sånn at vi sitter foran kamera foran lysen og bare... Vi må kanskje ikke fryse med, fordi Camilla sover bak her. Men vi har fått veldig mange spørsmål om vi kan sminke hverandre, og det tenkte vi at vi skulle gjøre nå. Nå så skal Ole sminke meg, og så skal jeg sminke han på hans kanal, så jeg kommer til å linke hans video i infoboksen. Dere er nødt til å gå inn og følge Ole på YouTube. Han har akkurat hittet 3000 abonnenter. 3000? What? Mamma! Men jeg har i hvert fall funnet fram masse sminke her som Ole skal få lov til å velge og vrake i og gjøre akkurat hva han vil med. Jeg vet ikke hvor mye du har sminka før, men det finner ut. Og dette er en sånn stressball. Det er en ting man skal bruke i ansiktet. Ja, det var den svampen du savnet sånn når du var på Garmin. Ja. Svampebob sminke, svampebob sminke, svampebob sminke. Da-da-da-da-da-da-da. Hva er disse greiene da? Nei, det er det du må finne ut. Dette er Milk Hair. Det er sånn babypudder. Ja. Da begynner vi med denne da. Ja. Stay matte, not flat. Jeg har sminket folk før, men jeg glemmer alltid hva ting er. Watch my arm. Watch my gøy. Hold den. Jeg er ikke en god gay one. Det er det sånn. Sånn, nydelig. Så må vi se om denne fargen er helt gøy da. Den er ikke det. Vil du bli sminket stygt? Nei. Du vil bli sminket stygt. Du vil ikke at jeg skal kunne utvikle meg som stylist. Jeg tror ikke du kunne blitt stylist, for du er så shaky. Shaky, ja, jeg var... Du så det på den videoen din. Hvordan er det du filmer? Var du full? Du har konstant skjelving i hånda mi. Parkinsons? Men jeg har faktisk konstant skjelving i hånda, det har jeg hatt hele livet. Du er Sofie Lises forsvunne bror. Jeg har jo skjelving i hånda. Hva er det du driver med? Du kan bruke svampen også, vet du. Nå har vi et mørke, jeg ser på et romvesen. Oi, ikke noe lukker øynene, så du vet aldri hva jeg gjør. Oi. Hva er dette da? Det er foundation. Litt mer foundation, ja. Ja. Den her lukter veldig godt da. Jeg synes det ble ganske fin i ansiktet nå, jeg da. Ja. Kanskje litt rocket denne greia, men I'm a natural talent. Er det noe jeg ikke har blendet? Blendet ut, hører jeg kan ordene. Jeg kan ordene, jeg vet du. Nå skal jeg ta denne. Denne her, jeg velger rosa her. Jeg husker ikke hva jeg valgte. Ja, det er denne, er ikke det? Jo, jeg tror det var det. Jeg synes den var veldig fin og passet til sminka. Ja. Nei, de var ikke forskjellige disse, men jeg vet ikke. Nå, så fin du ble. Var det samme fargen? Nei. Så ta litt av den oppå da. For denne var litt mer glinstrand, denne faste byen. Ja, men jeg synes det ble veldig fint, jeg. Hva trenger man nå da? Jeg ser ut som en sånn sminking til en sånn der forlatt jente i en skrekkfilm. Og jeg så, du ser ikke sånn, for min vinkel så ser det ganske fint ut. Men der ser det jo ut som du skal dø. Jeg ser litt død ut. Jeg sminken er død. Hvilken farge tok du nå? Den hvite der? Ja. Ja. Du skal jo være død nå, det er jo det man trenger. Jeg ser ikke mye for å få ta litt på ut. Oi, hva er sånn ut i? Åh, Jesus, nå sånn. Det er sånn lip-liner-opplegg. Oi. Ops. Men hva er dette da? Det er highlighter. Ja, det er sånn som jeg klarer under øynene. Oi, det ser ut som jeg skal ut i krig. Hun Nelly skal ikke ut i krigen, det er bare jeg som har gjort en liten feil. Så nå skal jeg fikse den feilen. Da må jeg fikse det, du ble litt glansfot under øynene nå. Det ser ut som noen har bæsjet meg på kinnet da. Hva er dette da? Concealer. Trenger jo ikke alt dette i ansiktet. Den tar med på nasen. Oi. Så alt kan fikses med en kost? Helt utrolig. Helt utrolig hvordan det funker, da. Hva er dette da? Eyeliner. Ja, for den gleder jeg mest til. Jeg grudde meg mest til. Lukk øynene. Hvor er det faen? Åh nei, du må ikke sne! Det går bedre. Det er bra, vi har to øyne. Vi har to øyne, det skal vi se med. Vi har... Nå kommer mascaraen. Den gleder jeg meg mest til. Og så nede. Nei. Åh, mascara var vanskelig. Faen da! Jeg tenkte ikke. Oi. Oi. Ja, da er det nok med den maskaraen. Da jeg trenger ikke Q-tips, jeg trenger bare denne. Nå hele sminken min er ødelagt. Ja. Nå er ikke det så litt for hvit lenger. Nå ble jeg plutselig veldig brun nå. Så der har jeg sett på flere videoer, det er sånn der kjæresten min gjør sminken, lalala. Hvis de gjør noe feil, så bare tar de foundation og bare tror det fikser alt. Så det vet du sånn. Nå vet du, nå skal Nelly bli fin igjen. Jeg har to hender, og de klapper jeg i takt med. Det er en kristen sang. Å nei, nå blir du grønn. Bitchle. Jeg vet ikke om jeg klarer å få det fina, jeg nå. Nei, du er fornøyd? Nei. Fornøyd kan jeg aldri være. Hvis jeg hadde kommet til deg sånn og sagt, er du klar for byen? Hva hadde du sagt da? Gå hjem. Du er full allerede, gå hjem. Tingen er at sminken hadde vært mye bedre om jeg hadde fått nye hender. Fordi hendene mine har en konstant skjelven, skjønner. Ja, vi har en konstant kjelning. Dette var veldig fantastisk. Hvis du har lyst til å booke Ole, så... Så kontakt meg på Ole_jo. Nei, men tusen takk for hjelpen, Ole. Jo, vær så god. Da slipper jeg å sminke meg selv nå. Den rapen lukta. Nå så skal jeg sminke Ole på hans kanal, og jeg gleder meg. Så husk å sjekke ut videoen ved å gå i infoboksen og trykke på Ole. Hvis dere likte videoen, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!